Ikke bare brukerne våre fornøyd. Vi også glad for å ha fått på plass en digitalisert søknadsprosess for samtykke i byggesaker. Vi i Arbeidstilsynet jobber hele tiden med å digitalisere tjenester som gir brukerne våre mer effektive arbeidsprosesser. Derfor så vi stolt over å ha fått på plass denne løsningen som gjør byggeprosessen mer smidig. La oss se litt på hva som har skjedd. Alle som planlegger å bygge eller bygge om arbeidslokaler må søke Arbeidstilsynet om samtykke til planene. Det skal sikre at bygget møter kravene til et fullt forsvarlig arbeidsmiljø. Vi får hvert år ca. 5000 søknader inn til Arbeidstilsynet. Før var dette en manuell prosess som det kunne ta opp til 12 uker å få svar på. Også for søkere som dokumenterte at de i utgangspunktet oppfylte alle krav. Søknadsskjemaet var i PDF-format. Du måtte laste det, fylle ut og sende inn via Altinn eller gjennom tradisjonell post. Nå er det heldigvis enormt mye enklere. Alle som skal søke kan fylle ut et digitalt skjema. Det ser sånn ut. Når det er ferdig utfylt og det er krysset av for at tiltaket oppfyller alle krav, skjer godkjenninga på et minutt, eller kanskje vi skal si sekund. Bare for de som har krav i egenerklæringa som ikke er oppfylt, trenger vi nå å gjøre prosesser manuelt. Siden det gjelder færre tilfeller enn før, kommer disse søknadene til å bli behandlet raskere. Egenerklæringa og den forhåndsgodkjente løsninga svarer på et ønske som bransjen har hatt i mange år. Det er selvsagt en av grunnene til at vi satte i gang arbeidet med løsninga. Den nye løsninga er en del av ordninga Fellestjenester Bygg. En digital regelverksplattform som kontrollerer og sender inn byggesøknader. Fellestjenester Bygg er utviklet av Direktoratet for byggkvalitet. Plattformen brukes allerede av over 50% av de profesjonelle aktørene i markedet. Arbeidstilsynet er den første sektormyndigheten som har utviklet en løsning for tilstedeværelse på plattformen. Siden oppstarten i mai er det nå tre leverandører som tilbyr digital egenerklæring. Hittil har omtrent 500 søknader fått automatisk samtykke, og prøveperioden har gitt mange positive tilbakemeldinger fra brukere som vi så i starten av FIP.